Forestill deg at du våkner opp i en fabrikk. Alle dører og vinduer er forseglet. Og du husker ingenting fra fortiden din. Og du ser en haug med mennesker som bare jobber i vei. Hva kommer du til å gjøre? Kommer du til å bare så join dem? Bare bli med og jobbe i vei du også? Eller kommer du til å stille et par spørsmål? Vent litt grann. Hvordan havnet jeg i denne fabrikken? Hvorfor jobber alle sammen her? Hva er det som er på andre siden av denne veggen? Eksempelet er som vår egen tilværelse. Vi er blitt kastet inn i denne verden uten valg. Og vi bare blir engasjert i livets rutiner, og vi bare jobber og sliter. Men det kommer alltid et eller annet punkt i et hvert menneskes liv hvor han tenker, hva er meningen med at jeg er her? Hva er det som vil skje etter døden? Og vi ignorerer disse spørsmålene, men det vil ikke få dem til å forsvinne. Allah subhanahu wa ta'ala sier, أَفَحَسِبْتُمْ أَنَّمَا خَلَقْنَاكُمْ عَبَثًا عَبَثًا وَأَنَّكُمْ إِلَيْنَا لَا تُرْجَعُونَ. Tenkte dere at vi skapte dere for moros skyld, uten noen hensikt? At dere ikke ville bli brakt tilbake til oss? Allah subhanahu wa ta'ala spør. Og i et annet vers sier Allah, oversettelsen her, vit at livet i denne verden kun er lek og tidsfordriv, og pryd og skryting blant dere, og kappestrid om økning av rikdom og barn, som eksempelet av vegetasjon etter regn, hvor veksten er behagelig for bonden. Deretter tørkner den ut, hvor du ser den gulne, så blir den rusk, og i det hinsidige er det alvorlig straff for de ikke troende onde, og tilgivelse fra Allah og hans velbehag for de troende og gode. Det verdslige livet er ikke noe annet enn en bedragersk nytelse. Subhanallah. Så Allah subhanahu wa ta'ala har allerede fra starten av gitt oss veiledning og fortalt oss at det er slik vi vil oppnå indre ro.